gang. Hverken før eller senere har Norge opplevd en så stor suksess på kino. 13 filmer ble det i alt, og det betyr at vi nå skal få gleden av å oppleve Egon, Benny, Kjell og fruen Valborg 13 lørdager fremover her på TV 2. Og i kjent stil så starter det hele nå med at Egon blir løslatt fra botsen, hvor han på nytt har klekket ut en helmaksplan for resten av Olsenbanden. Og så blir vi støttet av dagligvarekjeden Sparmat. Helmaks, Egon. Og så blir vi støttet av dagligvarekjeden Sparmat. Helmaks, Egon. Nå skal vi slippe til noen andre som gjerne vil begi seg ut på en skattejakt. Det er trioen Benny, Kjell og Egon som utgjør Olsenbanden. Her er de i Olsenbanden tar gull fra 1972. Filmen fortsetter 21.15 etter nyheten over været. Han var en stor mann. Da fortsetter vi der vi slapp i sted med Olsenbanden og Dynamitt her i går amok. Så blir vi støttet av dagligvarekjeden Sparmat. Helmaks, Egon. Men nå først skal vi møte Olsenbanden og deres gamle erkerivaler, kongen og knekten. Og så blir vi støttet av dagligvarekjeden Sparmat. Helmaks, Egon. Filmen fortsetter 21.15 etter 21-nyhetene, sporten og været. Nå fortsetter filmen. Olsenbanden møter kongen og knekten. Nå skal det bli en hel skau med lekre ryper og en sportsbil eller... Filmen fortsetter om ca. 20 minutter etter nyheten å være. Helmaks, Egon! Men nå, Olsenbanden får full musikk. Filmen presenteres av Hi-Fi-klubben. Drama skal det bli nå også, om enn i en mer munter utgave. Men fram mot en nyhetsoppsummering klokken 21 starter vi nå Olsenbanden og Dynamitt Harry mot nye høyder fra 1979. Filmen presenteres av Hi-Fi-klubben og Norges Hus. Vi skal nå vise en av de
gode gamle i denne filmserien. Olsenmannen gir seg aldri, titlen, og med tanke på innspillingen Arve Opsahl nå i full gang med, så kan vi vel si oss enige i det. I kveldens film så vil Egon begynne med aksjehandel, men om det på lovlig vis, ja, det gjenstår å se. Og så blir vi støttet av dagligvarekjeden Sparmat. Elmax, Egon. Og så blir vi støttet av dagligvarekjeden Sparmat. Elmax, Egon. Så neste lørdag klokken 20.30 så viser vi en ny film om Olsenbanden, og da det Operasjon Egon fra 1969 som står for tur. Du ser på TV 1000, en del av Viasat. Denne filmen kan ses av hele familien.